Jeg heter Silje. Jeg er 22 år og er fra Fågen. Til vanlig så jobber jeg i sykebilen. Jeg er ambulansearbeider. Men nå på sommeren og når jeg har fri, så er jeg med i slotten og jeg driver med pressing. Jeg er jo fra en gård på Fågen, og her driver vi med høns. Vi har 2500 høns som vi driver med egg. Så har vi både angus og høylandsfe, og så har vi jo maskinstasjon som vi driver med slott og sånn på sommeren. Fågen, det er ei øy ut forbi Finnøy, som ligger i Stavanger kommune. Etterpå så skal vi til Rennesøy, og det er en liten time under her. Og da må vi ta ferja og kjøre i tunneler for å komme der til. Nå står vi og venter på ferja, som vi skal ta over til Finnøy. Og den tar ca. 15 minutter. Det er fint å ta ferja med traktor. Det er vel, når du har lange dager, så er det den pausen du får i løpet av dagen. Så jeg vil si det er ganske behagelig å sitte og se ut gjennom fjorden. I hvert fall på en sånn fin dag som dette her. Jeg skal holde på til kveldinga, så jeg håper jeg blir ferdig før regnet kommer. Så jeg tipper det blir gjerne 200-300 baller. Du har alltid kjørt med Kale? Altid kjørt med Kale, ja. Og jeg er veldig fornøyd med det. Stort sett aldri klatt. Så det går stort sett godt. Hva er det som gjør at du liker å presse? Jeg synes det er veldig sosialt. Det er jo mange av vennene mine som gjør det, eller ute i øynene som holder på med det. Så da snakker vi i lag, og det er ofte med flere feimer. Og så er det jo kjekt å være i landbruket og hjelpe spesielt bøndene da. Så er det godt å gjøre noe helt annet utenom det du gjør til vanlig. Så det trives jeg med. Morfaren min og bestefar og pappa da har jo drevet med dette så lenge jeg kan huske. Så jeg har jo sittet på i noen timer, men det var ikke før gjerne 4 år siden jeg begynte å presse selv.
så det jo kjekt at jeg kan gjøre det litt selv nå. Han vi skal til nå etterpå den største kunden vi har. Og der presser vi gjerne 2000 baller i år eller noe sånt. Så det jo veldig kjekt. Hva den største utfordringen når du kjører presse? Hva forhold det er, sånn som i dag, så er vi jo veldig heldige med været. Nå har dette laget i 2 dager, og så har vi sprattlet i det, så nå er det jo god tok, men som på Vestlandet her, når det regner ofte, så kan det være litt utfordrende i bakker å komme seg opp og at det er sleipet og sumpete. Men til nå så har det gått veldig godt i år, som har vært heldig i år. Det har blitt lange dager før regnet har kommet, så det blir ofte 12-14 timers arbeidsdag. Hva er det du synes er godt med McCabe? Ja, jeg synes jo det er veldig enkelt å kjøre. Det sier vi så det skal. Også på min presse så har jeg jo breitplastlufter. Og det synes jo jeg er veldig greit. Jeg klarer ikke å lufte de store og tunge rullene helt opp, så for meg så er det veldig greit, men ikke bare for meg som ikke klarer å lufte de opp, men for alle egentlig, siden at de er uhamslige og ikke bra for ryggen å lufte. Så det er en stor fordel med Mikael, synes jeg. Så er det lett å komme til når du skal skifte kniver for eksempel, eller fulle på olja, og ja, veldig enkelt å ha med å gjøre, og ikke så mye sånn dubeditter. Traktoren, hva vil du si om den? Ja, nå kjører jeg jo en Dodge 6165 TTV. Og den er svingod, han sviver alltid. Og så det er en god kombinasjon med Mikael og Dodge. Det er veldig greit med breiplasten, siden da trenger du ikke kjøre så mange lag med plastikk. Nå hadde nett som måtte kjøre litt mer for at de skal holde seg bedre. Så jeg er veldig fornøyd med å ha fått breiplast på presser. Og så er det enkelt å gjøre når vi skal fôre dyra. Så er det liksom, så kan vi tømme det på samme plass, både breiplasten og plastikken rundt ballen. Så det synes jeg er veldig greit. Så det ser ut som om vi snart ut og bytter den breiplasten. Skrur du også, eller hvis det skjer noe? Det er for pappa som skal gjøre. Det er ikke så god. Men når måtte han sist hjelpe deg? Det var et kjede som røg på første slotten. Og heldigvis så var det hjemme på Fogen, så det gikk veldig greit. Ellers har det ikke vært noe problem i år. Og vi har vel presset ca. 3000 baller til nå. Uten nesten et eneste feilslag, så det vil jeg si er ganske bra. Presso er 2019-modell, så den er vel 3. slotten vi har med nå. Den er like god enda som den var nye.